har vi pakka ferdig fram til sjømeturen. Er du klar for sjømø, Erik? Halla i YouTube. I dag skal jeg ta med dere på CPL-leir. Stilig. Da er det bare å følge med videre. Lufta meg opp. Jeg kommer aldri til å glemme det. Du gjør livet mitt godt. Det ingen vits å takke Gud for det. Og når dagen grå, så maler du himmelen blå. Og når jeg tapper meg ut, så klarer du alltid å få ting til å snu. Hadde alle i verden vært som deg, hadde ting vært bra. Det sånne sånn som... Kom igjen, syng litt, Erik! Jeg ser det bare så du vet det. Er du så sinnssykt sant for deg? Du er ingen, du er god som du. CP-leir, så følg med. Traffa jente, hun var tynn, hun var tan. Hun var interessert, men ikke i en one night stand. Ville vente helt til date nummer tre. Men vil du virkelig det? Du vet hva som vil skje. Snart blir du sjalu, det blir for sent å snu. Oh, det her begynte så bra. Kan vi ikke bare ha en one night stand? Ikke to, ikke tre. Og vi vil aldri se hverandre noe mer enn det. For bli din fan, min lille one night stand. Oh, oh. Try to outdo for tinted.
sånn som det.